Vi leser i Galaterbrevet 4. kapittel i hese årene. Men ta i fytling tøyerne kom, sendte Gud sånn sin, føttene av kvinne. Hese årene fytling tøyerne, det kunne for mange tidligere seg å være gata for, og jeg skal kjøle vikenge at jeg har trobel ved å trønge til bånds og Jesus. Og i evangelien leser vi atter og atter om Jesus er lov, har sagt verer, tøymi hans herre være ikke kommet enn. Og en av for seg har vi sånne ekne brøver, tøymøyne er ikke kommet enn, men tøytikkere er alltid i hånd. Hans i årene skilje har hendt hatt. Brøver Jesus her kunne alltid gjøre som ta min liste, men Jesus selv, han kunne ikke gjøre som hun liste. Tøy lov hans her var underlagt en av hakre lasle, som best skilst av årene hans her, da han sier, «Sånneren kan ikke gjøre av seg selv, men bare til å hans her feiren gjøre, tøy det som han gjør, det er sånneren som løs. Vi døye lødene, synes jeg vi dankt i. Men om det er satt av vi døye lødene, ja, så er lødene som vi døye eisende godgiven, og vi skulle eisende avleggja rokska for hvordan vi bruker lødene. Tøyen, hun er vedkommende for åkne ødel, men samtidig er det kommelig for åkne skilje. Vi mennesker vi gransker alt som rører seg rundt om åkne. Mennesker leider inn i mikroverene, er granska mikroorganismer, og evnafrøyengar granska hvordan frumevnen er bytt opp i oppadde smarre parstar. Og i hinne borren granska stjøtnefrøyengar til hans som og jobbsbøk for kalla lauer himmelsens om stjøtnebreiter og æra sjåla skipaner. Men hvordan vi tøyene? Bytta til å granska igjen. En dag inn til verden og gjerne sjel, så satt jeg hukse om tøyene og tankene for rimsa veier. Årsøkjen var at jeg lustet etter denne sendingen ut av førja. Dette var en parstre av denne senderød som kallet utvarp i 40 år. Ut av førja fyllt i 40 og i 25, og i tog samband til enda sender flere sendinger som var festet av band til første togene som utvarp i virka i. Og just hendene egen, jeg satt og lustet av Jehova, ble en sendingssend som var opptidsen i 1912. Det var en samråd av en kjent av klaksesynk, som i 1912 var i over 50 år gammal. Jeg lustet i Storun og Ahova tog i myntes den gamla bøndan, eller jagerbøndan som han ble kallet over. Jeg åtte skiltfalk i en husen i Biskstø i Klaksvik, og som smadrunker kom den gamle med over mengan av gott her, tog det var hans herre skiltfalk, Øysene. Og i køkken i hans hus var han som i så mange år en husen ta, og en lemmer i gulven som ladde til trapper ned i kjattlaren. Og en av jeg satt i køkken Jeg var kanskje en 5 år gammel, for lemmeren i gulven opp, og opp ur kjattleren kom den kanskje 5,5 år gamle mæver. Jeg var sin bengen til Oldingen, bokstavlig at jeg kom opp kjøkken gulven, men han hei så røyne og milde eier at jeg kjente kjøtt av meg at jeg var ikke å være bengen fyr. Ta mynden kom fram fyr meg etter da jeg hørte samrunda som utvarp i endersendt i 1926. Og Jesus samråd fortalte han gamle med landet om noe som omma hans har fortalt om da han var ung. Og det som omma han fortalte var noe som omma han har fra sin egne mamma, altså lenge om han kjødde gamle. Men da lenge om han har fortalt etter sin at han kjøpet som er henne førte ikke kom etter, og større vante var fyrt at omgang kom etter platt hun, og det gengen over kausen og høytgiv pottelen i klaksuk, vi vann om at kjøpet og med henne førte skulle kom etter. Etta kjipi var einasta dekksfjær som føringar 8-ta, og kjiparen som lenge om han var gift vi var hetta navn fram Nølsfjær Pottl. Det kjentes av sin løye, er lust etter hennar samrøv og samstundes hugsa, at omrøyta hending som livet i folkamonu la ta omlai 200 år atri tugin. Ja, vi er halt atri innan Napoleons tugin. Det fekk meg hugsa om hvordan stokkot og et manna løy er. En ajanar gammal havnadronger skriva i negra hulaingar, som han nevnte Tøyen. Han skriva i tegum vetren 6-4-6-4. Han sier så leis, «Jeg vil gjengst at jeg hei valda Tøyen, jeg kunne stekka henne, snære henne atter og oppleva at jeg gau lødnar omatter som fyrhava veri. Møtt falki atter som jeg best hei da gleda hitta enn stuttastund av lustløy munni. At hitt folk som færre fra hese fald inni avanleika, og en evnløyga som ungan enda hefur. Jeg hei nu just negg ting betre. Jeg hei takt, her som jeg hei sagt for negg,
og nekk ting hei ikkje haft gjørst som jeg hei gjørst. Få måneder etter at han hei skrivet hans i årene, døy han ved en ferslovann og gavet til havnar. Han blei bare 19 år gammal. Han sier vi i sin hulang om tøyina. Men hva nytta til at jeg sitter og drøyma så leis? Jeg får ikke stekka tøyina. Jeg kan stekka klokken i kjammer, men tøyina, hun bare fer. Dæren i jar kommer aldri atter. Og hvordan brukte jeg han? Brukte jeg han så leis at han gav mer, god og øren glede? Det eneste jeg kan gjøre er å vekja minnene oppater og leva dagen i dag for Jesus. Så jeg tar gjør sanna glede. Ikke hemsens glede, men sanna fri. Til søgna sier han i hulensen, da Jesus kommer atter, for at tankene om tøyen ikke nøyva med mor, du tar ønsken enda av tøyen. En dag er som 1000 år, og 1000 år som en dag er. Og for en selv stund er det Ta haft i hova at dronkeren andre er stått etter å skrive seg årene, så få årene er en særlig meg. Dagen er ofte liten til å skilja tøyene. Så dagen handler i tankar okkar enn av en løyka. Søren Kirkegaard sier så leis, døden er den store tenker som kan tenke alle sansebedrag sønder og sammen. Jesus sier om seg selv, jeg er alfa og omega, hin første og hin sørste, opphavet og enden. Det er ikke æren alfa, og det kommer ikke at han er omega. Men evenlagens god er æsne god, og en av er nødtøy. Han kjenner tunner omstøver, her og nå, og han sier, kattla av meg tandea, du er til nei, og jeg skal bjerga til her, og du skal prysa mer. Et av de mange navnene som Herren bruker om seg sjølvan i skriftene er «Jeg er». Og i Jeremiasbok 3. Kapittel leser vi «Ta seg Moses vi god, ta jeg kom til Øysers menn og sier til ham at god fedra tar det hever sendt mitt til tar av teis og spyrir ham om navn hans her, hva skal jeg svære til ham?» God sier vi Moses «Jeg er et han, jeg er». Og han sier «Så skal du sier vi Øysers menn, jeg er hever sendt mitt til tikkara». Det verste er ikke at det merkes, at Jesus som mennkan bruker hese så mye årene om seg sjølvan. Jeg er. Det var altså helst tog at det vakte så større av røyje mellom jødene. Det var meitt av å være godspottan. Høvendene er at bøkene og bøkene, de bruker nekva mindre at det løysa, hvor så stokket at menneska løy er. En samarbeid av en skukka, en annan samarbeid løy vi en dreim, og Jakob, samarbeider løyve vi en røyk som tynnest og kvarver. Og Peder samarbeider løyve vi græsja marsjene som blomar og visnar og fallnar. Og Jobb samarbeider løyve vi kjuttelveverens. Og så vendt jeg alltid til teksten i byrja vi, og en fiddling tøyeren kom. Hva merker det? Det merker frelsaren kom en avvist tøy til et avvist sted og til et avvist endamal. Spurningarna som när och kvär och kvui vera svära är. När och kvär höjra vid negv om sälja jölun, men kvui kom han. Navn i Jesus märker frälsar. Det var sagt vid Josef om Maria att hon skall öja son och du skall kalla navn hans av Jesus. Tui. Tui han skall frälsa faxut från synden torra. Tui kom han. Jeg har brug for en frelsere, og jeg fann han, at han rett og sagt, han fann meg. Jeg har to funnet han. Er frelsere i heimsens, øsne vår en tynn frelsere. Frelsene vann han i større kvöld, og han av krossen sier, til jeg fullgjørst, så gjerne bakte han høtti, og gav opp andan. Ta stå tøyen still. Ta møttes evnløyken og tøyen. Alfa og Omega møttest og enn avgjør nøytøy. Kongur konga er han som vær, som og som vær. Det er han som lever og i alder og over allar, og som hever alt vald og i himmelig og gjør. Vi byrjan enn at lett nøytar hitja vi innøy til avkjenda. Vi vet ikke hva framtiden ber, men han hev sett alis ut av Jesus, kjenner han som ber framtidena. Takk fyrir Jesus, at du ert han som han som vær, og som værer.
Takk for frelsen at du vann okken. Vi bådar deg at du innan av krossen. Vi æra og vi tilbyr til. Og vi bia sikning til inn i land og folk okkara. Vi tar inn en heilige navn. Amen. So mein Reukur ist edle man standa, so her mennesja løyve av fall. Vinur skiler tu ikkje tuin vanda, tuine jaun løygar Lætjast í mól Hvørst at løyver Som græsi í fölnar Tæ um sumari Stendur svo frúð Kynin reia Svo brotlija kölnar Dejen kjemur og krevur kjøtsut. Så mein røykur ui stedle man standa. Så her menneska løyve av fall. Vinur skiler du ikke tøyn vanda Tøyn jaun lugar Lætjast í mól Suja Ikki altui Tu vera skat her Søk tui gul Ho ai longur Dan skuja Han in tru faste Vi norden er So mein roi Stedle man standa Så her menneska Løyve av fall Vinnur skyle Tu ikkje tuin vanda Tuin jaun lugar Lætjast du mål